Livet kan ikke alltid planlegges ned til hver minste detalj. Man må lære oss å sette mer pris på livet, mer pris på de små tingene i livet. Man må sette mer pris på venner, familie og de som står oss nær. For livet er ikke alltid en dans på roser. I løpet av livet vil du blant annet oppleve krangel, hat, svik, glede, kjærlighet, sorg og takknemlighet. Det finnes nok mange flere følelser der ute som ikke kan sette ord på. For livet er en berg-og-dalbane som vi må ta. Mer oppturer, mer nedturer, mer dager der livet kan være vanskelig å leve. Men dette er dager man må komme seg gjennom. Det hele handler om å skaffe seg livserfaring. Det handler om å leve. Det handler om å utnytte hvert eneste minutt av livet, på hver sin unike måte. For hvert minutt av livet er unikt på hver sin måte. Hver tåre, hver latterkule, hvert et smil er verdt å sette pris på. Lær deg å sette pris på livet, for livet er kort. Kortere enn du tror. Vi vet aldri hva tid vi lever vår siste dag her på jorda. Og livet stopper opp. Du kan ikke styre livet. På bare et brøkdel av et sekund kan livet være snudd helt på hodet. Men vi må lære oss å leve livet. Sette pris på de små tingene. For livet må leves. Livet må oppleves. Hver en dag. Hvert et minutt. Dette er kanskje bare ord for deg. Men for meg er dette en liten filosofisk tanke fra en gutt på 19 år som har opplevd en del på disse korte 19 årene. For meg handler dette om livet.